Jeg heter Kai, kommer fra Råholt. Jeg hadde lyst til å komme meg til en tannlege hvor jeg fikk gjort mest mulig for en litt billigere penge, og derfor sjekket jeg på nettet. Jeg fant da tannlegeklinikk, og jeg sjekket flere stykker. Fant da tannlegeklinikk i Krakow. Pratet da med Anna først på mail. Hadde en hyggelig samtale med hun på mail, og så pratet vi med hverandre, ringte vi hverandre. Og hun ga et opplegg som gjorde at det var derfor jeg valgte denne klinikken her. På grunn av at det var så praktisk både i forhold til hotell og reise og det å komme seg hit. Pluss at jeg hadde en kontaktperson som kunne norsk. Jeg kom til klinikken her på mandag og har gjort mesteparten av arbeidet nå. Og jeg er veldig fornøyd. Det som skjedde når jeg kom hit var at jeg gikk gjennom med tannlegen her hva vi skulle gjøre. Ble forklart grundig og ble tatt veldig grundig sjekk av tennene mine, og så lagde vi en plan og ble enige om det, og så gikk vi videre med den. Og nå er jeg snart ferdig, og jeg er veldig fornøyd. Det er en vakker by, og ja, det er det.